Xpeng G3 har jo vært i Norge et par år allerede, men nå kommer den med en kjærkommen facelift. Nå ser den ut som P7 foran, og så har den fått en liten I bak på betegnelsen sin. Det er stort sett de eneste forandringene bilen har, bortsett fra at den faktisk har fått 3 mil kortere rekkevidde. Interiøret er som vi kjenner igjen fra forrige modell. Du har elektriske seter på begge sider, men på førersiden så har du også høydejustering, noe som gjør at enda flere kan sitte behagelig her sånn. Jeg liker å sitte lavt, og da sitter jeg egentlig godt i selve stolen. Kunne kanskje hatt litt mer lårstøtte, men jeg får ikke trekt til meg rattet. Skulle gjerne hatt det litt nærmere. Dessuten så hvilepedalen på innerskjermen, den er veldig nær, så jeg må sitte veldig høyt med beinet. Det finnes ikke noe annen støtte enn selve skjermen, så kneet mitt ligger og hviler mot den skjermen, kan egentlig bli litt ubehagelig. Skjermen her, 15,6 tommer, minner jo veldig mye om Tesla Model X, og han har egentlig veldig mye lik funksjonalitet også. Instrumentpanelet er også veldig Tesla-inspirert, bare enda bedre. For her kan du skifte masse forskjellige menyer på høyre og venstre side. Ellers så viser den bilen hvordan den kjører på veien. Sånne ting. Akkurat som Tesla. Og samme ser du her, panoramaglass med de litt teite solskjermene fra Tesla Model X. Midtkonsollen er egentlig veldig enkel. Du har en ladeplate der. Du har en gardin som du kan enten ha hull bak eller foran. Her er det 2 USB, 2 koppholdere, et ganske stort rom. Og her har du 12 volts uttak. Ikke noe rom her sånn. Baksetet er vel stort nok for de fleste. Jeg er 1,89, sitter bak meg selv nå, har akkurat en liten finger imellom knær. Litt dårlig plass under føttene, men har opplevd verre. Har ventilasjon bak her, ingen mulighet til å styre det, det må man være forfra. Så har man 2 USB. Har du et par kartleserlamper midt oppi taket her sånn, og så har du en ikke stillbar nakkepute som egentlig er for lav for meg. Gulvet har en forhevning på 5 cm, og det sies at han skal ha 2 Isofix baki, men jeg er ikke i stand til å finne de festene på noen av sidene. Men la oss si at det er Isofix-fester her. Da har vi satt inn setene. Jeg måtte ha stolen helt fram for å få inn sete, og det blir egentlig veldig trangt med bakovervendt stol her. Framovervendt går bedre, men det er litt bratt seterygg. Så har vi avstand mellom setene på rundt 22 cm fra rygg der til rygg der. Litt trangt å ha noen andre her. Hei, Xpeng. Hi. Open trunk. The trunk lid is opening. Du kan åpne trunken med stemmen, nøkkelen eller på skjermen inni. 380 liter bagasjerom med seteoppslått. Vi fikk faktisk plass til 285 liter av koffertsettet vårt, pluss ladekabelen. Det er jo egentlig ikke verst. Det som er mest spennende med det bagasjerommet her, er at under gulvet så er det jo faktisk plass til den ene 85-literen. Så det er jo gigastort, kanskje det største vi har sett i bilverdenen, og repsettet også. Så kan man slå ned setene 40-60, ikke noe hokus pokus der. Får egentlig ganske flatt bagasjerom også. Da får du plutselig 760 liter. Panseret er blytungt og festes med stang. Men her har du egentlig ikke noe særlig øre under. Spylevæske der. Ellers så ser det ut som en frunk, men det er bare et lokk. En eller annen merkelig grunn. Det sitter egentlig ikke helt fast heller. Og her har du til pluss- og minuspol hvis du trenger å lade batteriet da. Den ønsker deg velkommen med å smelle ut dørhåndtaket. Det er jo egentlig veldig fint. Og når du setter deg inn, så er det faktisk bare å trå på bremsen og sette den i revers eller drive, så er det egentlig bare å kjøre. Jeg har et ryggekamera som dekker 1/3 av skjermen. Du kan velge mellom sikt bakover eller fugleperspektiv.
Litt synd å ikke ha brukt hele skjermen til begge deler. Du har ganske god komfort i denne bilen her. Bortsett fra, oi sann, hvis du kjører på fartsdumper. Nå sitter jeg alene i bilen, og likevel så banker den nedi, selv om jeg hadde bare 35 km i timen over fartsdumpa. Så hvis du har fullt last med folk baki her sånn, så kan nok den bilen her være litt spennende, for ikke å si i en nødsituasjon. Du kan laste 375 kilo denne bilen, det vil si det samme som 5 fullvoksne. Så hvis du har fylt bilen med folk, så kan du ikke ha noe last. Men det er ikke så ofte mange har da. Dette er jo en forhjulstrekker på 145 kilowatt eller 197 hester og 300 newton. Det er jo ikke sånn at det river skinnet helt av pølsa, selv om bilen ikke er alt for tung. 0-100 på 80,6 og 170 km i timen skal den klare. Og det føles egentlig ikke veldig dramatisk noe av det, selv om han kan finne på å spinne litt og sånn, hvis du har den i sving når du gir på. Jeg sier jo egentlig bare at antispinn-systemet er litt primitivt i den bilen her. Kan det hende at du vil merke det på vinterføre for eksempel. Xpeng er jo et teknologidrevet selskap, proppfullt av avansert utstyr ifølge dem selv. Det skal også gjøre at bilen er ekstremt sikker, og sikkerhetstenkene deres er jo kanskje det som plager deg mest i hverdagen. Nå har jo vi for så vidt kjørt uten noe cruisekontroll og sånne ting, og da plager ikke bilen deg nevneverdig. Men når du skal aktivere den... X-Pilot driving has been enabled. Please keep an eye on the road conditions throughout your journey. Do not drive while fatigued or using your mobile phone. In case you encounter any potentially dangerous situations, such as stationary vehicles, accidents, or roadblocks, please stay alert and responsive. Så skal du i hvert fall ikke høre på nyhetene eller noe, for da er de over før du har fått den sikkerhetsmeldingen. Dette er nesten som sikkerhetsklareringen på flyet, det. Og ikke nok med det, line assist og hender på rattet og sånn, det er ekstremt viktig. Selv om du holder hendene på rattet og du ligger spikt fram i veien, så får du veldig ofte melding om at du er på vei ut av veien. Som du hører så er det jo litt støy på motorveien. Nå ligger vi i 100 km i timen. Kanskje litt mye, men nå er det ikke de dekka som sitter på som skal leveres kunder i Norge, så det kan hende det bedrer seg litt. Vi har selvfølgelig testet bilen på vår faste testrute. Da endte vi opp med 1,4 kWh per mil. Det skal faktisk gi en rekkevidde på 470 km, og det er jo langt bedre enn hva Xpeng lover selv. De sier nemlig 420. Og det er veldig bra, fordi bilen er jo ekstremt treig til å lade. Den har jo et batteri på 66,5 kWh netto, men den har jo Shademo-kobling og maks ladefart på 50 kW. Bilen lader jo faktisk omtrent det den lover. Når vi plugger i kontakta, så legger den seg tett opp under 50 kW og ligger der fra 5% som vi startet ladinga, helt fram til 80. Da daler den ned til omtrent 25 kW. Det vil si at på vår ladeøkt så brukte vi vel 1 time og 23 minutter. Det er rimelig saftig. Og hvis jeg ikke husker helt feil, så bruker du nesten 1 time fra 20 til 80%. Jeg har dessverre ikke fått testet forbruk på motorvei, fordi tripptelleren lar seg ikke nulle ut, så forbruket får vi ikke vist. Men det er veldig mye som tyder på at den her klarer faktisk over VLTP-rekkevidde på 420 km selv i 100 km i timen. Den bilen her har jo ikke varmepumpe, så tallene vil jo kanskje se rimelig annerledes ut om vinteren. Det kan du forresten se på forrige test av G3, som ble testet på et litt annet føre, og den skulle jo også ha lengre VLTP-rekkevidde.
XPeng G3i starter på 369 000 kroner, og hvis du skal ha tofargelakk, så koster den 6 000 ekstra. Det ikke så veldig mange andre biler med den rekkevidden her i samme prisklasse. Du må egentlig på MG5 og MG ZS EV. De knuser jo den bilen her på plass, og så har den her kanskje litt mer luksusfølelse, men samtidig så den litt mer plagsom også med alle hjelpesystemene sine, som MG også har, men lar deg enklere slå av. Men det som greia her jo at du ikke så veldig langt opp til en ID3 eller ikke minst Tesla Model 3 med bakhjulstrekk heller. Begge de to koster rundt 410 000 kroner, og hvis du tenker på Tesla Model 3 så har jo den mye artigere kjøreegenskaper. Den har 300 hester, større bagasjerom, større frunk, eller den har I hvert fall frunk. Så du vil jo få en helt annen opplevelse med den bilen der. Men det klart, hvis du vil ha bil med en gang, da kanskje dette her bilen for deg, for den her har vel en ventetid på 14 dager eller noe. Har du lyst til å se flere av testvideoene våre, så abonner gjerne på kanalen og sett på varsler, så vil du få filmene med det samme de har lagt ut.